Ha lyd med oss, og da god morgen. Programmet i dag som følger. Først nå, første time, skal vi gå gjennom oppgave 2 og 3 i notatet, som vi bare kikker på til i dag. Andre time skal vi se på fusjon. Det et relativt enkelt emne, og der det også innmatt teknisk, det sånne triks å lære. Så skal vi ha midt i oppgave nummer 4 knyttet til fusjoner, og så skal vi gå gjennom den oppgaven og også avslutte litt mer spesialisert om konsern, bare oppsummere litt med konsern. For dere har jo da faktisk innleveringsgang nummer 4 til ja, onsdag om 14 dager, blir det vel, så god tida, men da har vi gått igjen nok at dere, vi skal si litt om den oppgaven avslutningsvis i dag da. Ok, så først konsern, litt fusjon, og så oppsummer med litt konsern og et par eksempel der til slutt igjen da. Ok, oppgave 2. Det er jo en relativt grei oppgave, for det at den er trinnvis, for å si det sånn. Det er en oppgave som er hentet fra læreboka som dere har hatt med Oddbjørn tidligere. Vi har bare tatt den inn her for å kopiere den rett inn for at dere skal ha alt komplett. Det er altså Bergenskonsernet som dannes ved at et selskap mor kjøper så mange aksjer i et annet selskap, datter, at det oppnås bestemmende innflytelse. Hele aksjeoppkjøpet lånefinansieres. Umiddelbart for oppkjøpet, selskapet man anser sånn. Mor har en eiendel av sånn og sånn, en kapital på 3, datter har en eiendel på 4, en kapital på 1 og gjeld på 3. Offisielt regnskap første år etter oppkjøpet ser da ut som følger, relativt enkelt. Balansen ved utgangen av året kjenner vi ikke. Vi skal kun konsentrere oss om regnskap året etter oppkjøpet. 28% skatt, goodwill avskrives 10%. Og ingen av selskapet har satt av til utbytte, slik at det forstyrrer ikke regnestykket her. Så står det, utarbeid konsernbalanse på oppkjøpstidspunktet og konsernresultatregnskap første år etter oppkjøpet. Under disse forutsetningene. 100% av datterselskapets aksjekapital kjøpes for 2000, altså vi kjøper hele selskapet for 2000, og så står det datterselskapet ikke merverdier identifiserte eiendeler og gjeldsposter på oppkjøpstidpunktet. Altså, vi skal utarbeide konsernbalanse, balanse på oppkjøpstidpunktet pluss resultat første år. Og mitt første spørsmål, det her er egentlig en ganske god oppgave, for den tar ting trinnvis. Ok, vi betaler 2 millioner for det selskapet her. Og det er ingen merverdi i eiendeler. Hvorfor i all verden er vi da villige til å gi 2 millioner? Hva er bokført egenkapital her? Hva er bokført egenkapital i det selskapet vi kjøper opp i datteren? 1 000 eller 1, ja. Alt det som vi bruker å veksle og så det. Sant? 1 million eller 1000. Og så er vi villige til å gi 2000. Og så kan vi ikke forklare noe av den ekstra verdien vi er villige til å gi med ting i balansen, altså identifiserte eiendeler. Hva må da differansen på 1000 være? Goodwill. Da har vi løst hele oppgaven egentlig. Da er det goodwill, og den goodwillen skal avskrives over 10 år. Goodwillen er da 1000, sant, over 10 år. Det vil si at vi må avskrive den goodwillen over 10 år med 100 i året. Så står det her at og goodwill er jo beregnet etter skatt. Og da er jo, hva er resultatet da første året? Det er egentlig ganske enkelt her. Jo, det er at ok, vi har tjent i morselskapet 432, vi har tjent helparten av 288, men så må vi ta hensyn til den goodwillen vi har kjøpt til 1 million. Altså på en måte, vi har betalt mer enn de bokførte verdiene som ligger i selskapet her, så vi har også den goodwillen som vi må kostnadsføre i løpet av 10 år, med 100 året. Det vil si at egentlig resultatet til konsernet er resultatet i mor pluss resultatet i datter minus avskrivningen på 100 for den goodwillen. For altså, vi har hatt en merkostnad i oppkjøpet i forhold til de bokførte verdiene på 1000. Den skal avskrives over 10 år, 100 året, så her blir egentlig summen til konsernet 432 pluss 288 minus de 100, altså 620. Trenger vi her egentlig gjøre en sånn merverdianalyse? Har ikke egentlig tatt den nå, sant? Muntlig.
forklare hvorfor vi har gitt 2 millioner for noe som har en bokført verdi på 1. Det er merverdianalysen her. Så kompliseres ting litt mer. Utarbeid konsernbalanse under disse forutsetningene. 100% av datterselskapet kjøpes for 2 millioner, eller 2000 fortsatt. Men nå står det at datterselskapet har på oppkjøpstidspunktet merverdier på 500 og identifiserbare eiendeler som selges like etterpå. Ok. Hva blir endringen her da? Den blir ikke så stor egentlig. Men merverdianalysen blir jo fortsatt, så er det jo kun en kolonne i merverdianalysen, nemlig 100%. Bokført verdi, bokført EK, er 1000. Mens med hensyn til merverdier, merverdi varelager, blir litt sånn kryptisk det her da, merverdi varelager på, dere ser jo på løsninger også, men det går igjennom på en måte uavhengig av løsninger, bare for å ta trinnene her. Vi har en identifiserbart merverdi på lager på 140, på 500. Vi har utsatt skatt av forrige på 140, det er 28% skatt her. Og det gjør at det vi nå har identifisert av verdier som vi har kjøpt, det er ikke lenger 1000, men det er 1360. Blir ikke? 1360, og vi kjøper summen vår er fortsatt 2000, og differensen er da goodwill på 367, blir det 640. Ok. Altså, når vi da skal sette opp, nå gjør jeg innmari enkelt her da, jeg skal vise dere litt mer etterpå. Men nå gjør jeg enkelt, bare resonere på en måte muntlig her. Det vil si at når vi nå skal beregne konsernresultatet, så tar vi fortsatt resultatet i mor, pluss resultatet i datter, men nå blir goodwill-avskrivningen ikke 100, men 64. Enig? Men det er en ting til vi må huske på. Vi skal jo i løpet av tida vår, så vi eier det her selskapet, så må vi kostnadsføre den merverdien vi har gitt. Det vi har betalt, men vi må kostnadsføre hele summen. Hele kjøpesummen. Og det gjør vi da ved å ta 64 i 10 år her. Som vi kostnadsfører som en ekstra kostnad i konsernet utover det som ligger i mor, eller i datterselskapets regnskap. Og i tillegg så må vi også kostnadsføre den merverdien på varelageret her. Den må kostnadsføres i år 1. Den må kostnadsføres allerede i år 1, fordi at det står at den varene er solgt ut. I denne plassen her, så står det at varene er solgt ut. Som selges like etterpå. Merverdi på 500 som selges like etterpå. Det vil si at den merverdien har vi betalt i oppkjøpet på de varene, og når de varene da selges og merverdien realiseres, så tjener ikke vi noe som helst på det. Fordi vi har allerede betalt den merverdien. Så her må vi korrigere, ikke bare for 64, men også for 500 i økt varekostnad. Fordi at vi har betalt 500 mer for de varene enn det som ligger i regnskapet, bokførte verdier til datter. Men så gjør det også at vi reduserer skattekostnaden vår med 140. Slik at hvis vi går inn her da, her har dere det her forklart på samme måte egentlig. Litt innmari komprimert da. Men vi kan også vise dette her på den måten her, at vi... Det vi gjør når vi skal beregne resultatet året etterpå, det er at vi tar de to årsresultatene,
Men så må vi i tillegg kostnadsføre ekstra 64 i avskrivning på goodwill. Og så må vi også kostnadsføre ekstra den varekostnaden. For at vi allerede har kostnadsført dem. Vi betalt den 500 ekstra. Så da blir resultatet tilsvarende belastet også med dem 500 minus skatteeffekten. Så kompliserer vi enda litt mer her. Nemlig, nå plutselig betaler vi 1200 for 60%, men opplysningene om merverdi var lager akkurat som før. Altså, nå betaler vi 1200 for 60% av selskapet. Og da blir plutselig merverdianalysen litt mer komplisert. For da må vi til med minoritet og sånne ting, sant? Ellers er det mye likt her. Men da må vi snakke om 60% majoritet og 40% minoritet. Da må vi fordele. Og da vet vi at når den kjøpesummen her, den var ikke 2000 for 100%, men den var 1200 for 60%. Da må vi fordele her på majoritet og minoritet. Skal vi se, jeg regner ut litt. Litt ekstra her, skal vi se. Ja, hva den ikke har tatt. Jo, der har vi den. Ja, den her er jo grei. 300 og 200. Og så må vi trekke ut skatten av det her på 84. Og blir 56 resten. Og det gjør at vi da kan forklare identifiserte verdier, identifiserte verdier, blir da, ja nå går det langt borti her da, men kan bare ta verdier, for vi har med den her også, 1360 her, det var vel som før, 816 her, og ja nå har ikke regnet ut her da, 600 minus 56, 544, ja. Og så har vi gitt en kjøpesum på 1200, og da får vi en goodwill på den 60% andelen på 384. Goodwill, altså det er, jeg skal kommentere, vanligvis så opererer vi ikke goodwill for den minoriteten, de vet ikke om den goodwillen. De ser ikke den goodwillen i selskapet. Så dermed blir fordelingen som vist her. Ja, goodwill her. Og det gjør at... Altså, når jeg diskuterte her litt med Oddbjørn, det er sånn tendenser nå i praksis og sånn. Vi skal komme tilbake til det. Det diskuteres om man også skal regne med goodwill på minoriteten. Og det står også egentlig i god regnskapsskikk som vi skal se på senere, at man skal operere med goodwill også på minoritet. Men at det, hvis det er vanskelig å forklare at minoritet vet om den goodwill, så kan man la være å gjøre det. Altså det. For å si det sånn, det heter seg at man nå skal egentlig, i utgangspunktet er at man skal gjennomføre også goodwill-beregning for minoritet, men det er ikke et problem å la være å gjøre det. Det tillates at man la være å gjøre det, for å si det sånn. Hva sa du? Ja, nei, den her skal være bort. Den her skal ikke være der helt tatt. Unnskyld, var min feil. Ja, nei, den skal være. Det diskuterte. Nei, i så fall så skulle du, måtte du, ja. Hvis du skulle beregne goodwill her, bare for å ta det da, så sier du at den er 60%, og hvis du tar 2/3 av den, så får du 40%. Ja,
Ja, mm. Ja, nei, det her var helt feil det som sto. Så, ja. Ja, nei, det helt feil. Det helt feil det som sto. Dette korrekt. Men det omdiskutert om du også skal beregne goodwill for denne 40%. Utgangspunktet at du skal gjøre det, men det tillates at man lar være å gjøre det. Jeg skal komme tilbake til detaljene i god regnskapsskikk knyttet til det. Men hvis man i så fall skulle gjort det, så blir det jo at dette her er 60%, og da må du på en måte dele på 0,6 og gange med 0,4 for å finne 40%. Det har vært oppgaver der det har vært spurt etter, og da er det bare viktig at man skjønner at 100% blir beregnet på den måten som nettopp nevnt. Ok, da har vi merverdianalysen her. Skal vi ta resultatfordeling da? Før vi går over og ser på selve bokføringen av det. Ja, da starter vi med 100% der også. 60% og 40%. Og da har vi årsresultat i mor. Årsresultat, det blir kanskje litt liten tekst, plass til teksten her. Årsresultat i mor, og det var vel 4-3-2, var ikke det? Det er det kun majoriteten som eier, så det går ingenting til minoritet. Så har vi årsresultatet i datter. Det var 288. Der er jeg både majoritet og minoritet, så fordelingen der blir 172,8 her. 172,8 her, og 115,2 her. Så skal vi korrigere, og da korrigerer vi altså for de merverdiene her. Da korrigerer vi for merverdiene. Og det vi vet da, det er at vi har hatt et resultat i datter sitt regnskap som er 500 for høyt, fordi at vi har gitt, altså la oss si, hvis de hadde en vare på 700 i varekost som de solgte for 1200, så er det jo en gevinst på en bruttofortjeneste, altså et resultateffekt på 500 i regnskapet til datteren. Er du med på den? Men vi har jo da gjennom, når vi beregner merverdier og sånn, så har vi egentlig gitt allerede hensyn til at vi den varen var verdt 1200. Så for oss, når den varen selges da for 1200, så er gevinsten null. Derfor må vi foreta en korreksjon her for den interne gevinsten. Realisasjon av merverdi i varelager på 500. Og da er poenget at dette her skjer i datteren. Det er noe som har funnet sted i datteren. Og når vi beregner konsernregnskapet, så tar vi jo og beregner som vi eier datteren 100%, og så trekker vi fra minoriteten. Beregner først som vi eier det her 100%, så trekker vi fra minoriteten etterpå. Det her skjer i datteren, derfor må det fordeles med 300 på datter og 200 på majoritet og 200 på minoritet. Det positive her er at vi har en USA-skatt som går andre veien. Vi tar alltid en rett etterpå. 140, altså på grunn av at kostnaden, resultatet går ned, så går skattekostnaden også ned. Og det at skattekostnaden går ned, det er en positiv effekt på 140. Og den må da fordeles med 84 og 56. Og da kommer vi frem til ofte at man lager en mellomlinje der, det er ikke nødvendig, men ofte så lager man da en mellomlinje, så sier man korrigert resultat før goodwill avskrivning. Og da er det bare å summere der, det vil si det er ikke bare for det, jeg glemte å ta med 432 først da. Så her må dere hjelpe med 432. Blir det 360 her? Ja, og da, her vet jeg, her har jeg resultatet, her blir det 28,8 i minus. Vel, mm-hmm. Og her blir det da forskjellen, det blir 81,6 minus 432.
Ja, jeg nok skal gi meg det her. Det blir jo et, det blir 305. 388,8, ja. Ja, det ser jeg til her. Mm. Ja, det skal bli korrekt, ja. Ja, 350,4. Ja, det kommer fram nå da, uansett. For hvis dere da, dette er på en måte, her har vi utgangspunktet gjort alle utregningene, og så er det da sett i sammen dette her på en måte. Og da skal vi se. Da er det vist her i spørsmål C. Her har dere da selve merverdianalysen som vi akkurat har gjort. Altså hvordan vi da, altså det å, som vi nevnte dere før, så er det ulike måter å sette opp den oppkjøpsbalansen på da, enten direkte eller ved hjelp av posteringer. Man kan jo sette den opp direkte, altså direkte oppsett som vi kalte det sist, fordi at dere vil jo da vite, jeg skal bare prøve å resonere fram. Du vet at goodwillen er jo den per oppkjøps er ikke den ferdig, eller den er ikke avskrevet helt tatt. Da kan du plukke den direkte fra merverdianalysen her på 384. Eiendelene, der vet du at på grunn av at du har lagt 500 ekstra i eiendelene, så må du plusse på de 500 i varelager, i sum eiendeler. Men du må også da redusere USA-skatt. Øke tilsvarende USA-skatt gjeld med 140 her nede. Det er de to der. Og det gjør at differansen på dem reduserer egenkapitalen. Eller det trenger du ikke til hensyn til, men i hvert fall den UB-en der, direkte oppsett, så er det 140. Når det gjelder annen egenkapital, eller egenkapital, som er like aksjekapital, pluss eventuelt opptjent egenkapital, så skal den være lik det som var i mor. 5000. Lik morselskapets aksjekapital og opptjent egenkapital. Og når det gjelder gjeld, så er det ingen korreksjoner annet enn selve egentlig korreksjoner fra sumbalansen, pluss at du øker gjelda i forbindelse med oppkjøpet, fordi at det sto at oppkjøpet var i sin helhet gjeldsfinansiert. Så da må du ta de to summene der og plusse på gjelda i forbindelse med oppkjøpet, og så kan du egentlig sette opp den direkte. Her har jeg vist da elimineringen av hvordan dette vil gjøres i praksis, og så rent posteringsmessig. Hvis man skal utarbeide konsernregnskap en eller annen gang i fremtiden her, så kan man ikke bare begynne med direkte oppsett. Da må man gjøre det posteringsmessig. Summen er den samme. Men da må man ta steg for steg. Det første man gjør da, det er å bokføre selv oppkjøpet, etablere gjeld, øke aksjer i det, så erstattes aksjer i det mot egenkapital, eventuelt fordelt med aksjekapital og annen egenkapital, og så må man da korrigere for den merverdien i varelager, og til slutt da påføre den goodwill. Og så må man også da trekke ut minoritetene for seg. De kan vi lese direkte herfra, minoritet. Og så får man det her til å gå ihop. Jeg glemte å kommentere minoritet, men den kan vi lese også direkte fra merverdianalysen. Poenget er at du bruker det du har der borte til å sette opp balansen på oppkjøpstidspunktet. Jeg gjennomgikk en litt grundigere nå. De to første var jo ganske enkle å sette opp når du kjøpte 100% uten merverdi og sånn. Da var det jo bare plusse på goodwill i A og goodwill og med å vare i B. Men nå er det litt mer komplisert for at vi får inn minoritet på grunn av at vi kun kjøper 6%. Når det gjelder da resultatet, så kan man resonere tilsvarende der også. Og det tok jo egentlig, hvis vi bare konsentrerer oss om bunnlinja her da, bare se på bunnlinja, så er det jo resultat av de to, 720,
Men vi må korrigere for avskrivning på merverdien på 38,4 over 12 år. Over 10 år, mener jeg. 384 over 10 år. Og så må vi korrigere for den korreksjonen på varelager. Og da får vi et resultat som er 321,6. Ja, det er et eller annet som ikke stemmer. Så. Dette, men det er jo utenom minoritet. Da. For her skulle det også vært til minoritet. Det er altså ikke... Stemmer helt her, skal vi se. Ja, jeg har ikke tatt med minoritet i fordelingen her da. Men det skal 28,8... Det er jo i minus her borte, sant? Det her er minus det, 28,8, ikke? Og, da, og det er 360 i sum her borte, blir det ikke? Jo, det blir det. 720 pluss minus 360. Stemmer det her altså. Minoriteten. Altså hvis dere ser her nå, det er også spurt spesielt da, hva minoritet blir ved utgangen av året her. Og summinoritet blir jo 544 som vi hadde per IB, pluss kongruensprinsippet, årets resultat, minus 28,8. Det gjør at minoritet, UB, blir jo 544 minus 28,8, er like 515,2. Så den er grei. Jeg synes ikke at dette skal være så vanskelig. Det er jo... Men majoritet... skal bli minus... Ja, den er grei. Det er helt korrekt. Men jeg bare prøver å finne årets resultat. Det er helt korrekt resonemanget ditt. Den er 3000 per IB, per åpningsbalansen, sant? Og så for det blir jo samme der, åpningsbalanse på 3000 IB, og så blir det årets resultat. Det der ikke, som da skal bli 350,4. Og da blir UB-en her 3350,4. Altså fra resultat på 350,4. Men det stemmer jo ikke her da. Jeg har gjort et eller annet feil her da. Ja, nå ser jeg. Alt har sin forklaring. Her står det før gudvilleavskrivning. Hva må vi da gjøre? Ja, gudvilleavskrivning, sant? Og så får vi det resultatet her, og da får vi minus gudvilleavskrivning på 38,4. Sant? Og da får vi 350,4 der. Det var et eller annet som skurret her, så. Men da lærte dere av det. Jeg glemte at vi måtte helt i bunnen her, nemlig på også trekke fra gudvilleavskrivning på 350,4. Da ser du konkurrensprinsippet stemmer. Det var et eller annet som skurret, men jeg glemte jo å fullføre helt ned. Da har vi det. Og så, men vi er ikke helt ferdig enda heller. Men skjønner dere på en måte prinsippet? Altså egentlig så er... Prinsippet her er at du gjennomfører en merverdianalyse og en resultatfordeling.
Og det danner grunnlaget både på merverdianalysen, danner grunnlaget for oppkjøpsbalansen, og resultatfordelingen danner grunnlaget for hvordan resultatet blir. Hvis du ser her nå, så blir det 28,8 der i minus, og da får du her borte 321,6, som er den summen i resultat her borte da, for å si det sånn, som er konsernresultatet fordelt på minoritet og majoritet og minoritet. Det som kanskje forundrer dere litt, det er jo at på en måte minoriteten, de er jo ganske misfornøyde her da. For dem har jo faktisk et andel av resultatet på 115, men etter at vi hensyntar denne merverdien i varelager, så er plutselig resultatet deres minus 28,8. Men det er fordi at dem også må på en måte, sånn vi gjør det på her, at vi trekker først inn 100%, trekker fra minoritet, og da må vi på en måte også korrigere minoritet for sånne merverdier i forbindelse med oppkjøpet. Skal vi se, det var et siste spørsmål der også. Anta at datterselskapet har solgt varer til morselskapet for 2000 i løpet av første året. Varens anskaffelseskost for datterselskapet var 1600. Fjerdedelen av varene på lagret er på lager hos morselskapet for årets slutt. Ta utgangspunkt i en løsning på spørsmål C og vis hvordan den nye opplysningen vil påvirke konsernets resultatregnskap. Forklar også hvordan konsernets balanse ved årets slutt påvirkes. Ja, da må i hvert fall ta vekk det her i oppkjøpsbalansen. Og da er det forferdelig snerte å bruke disse firkantene våre, altså. Og prøve å se hva som skjer. Sånn, vi har hele konsernveggen. Veggene, som består av to selskap, nemlig mor og datter. Ok, hva er det som skjer her? Datter har solgt varer til morselskapet for 2000 i løpet av første året. Skal vi tenke oss at det er fire varer? Skal vi tenke oss at det er fire varer? A, B, C, D. Sant? Og de fire varene er da til sammen solgt for 500 per stykk. Ok, det er 2000 til sammen. Hvor mye hadde datter kjøpt den varen for? 1600, helt korrekt. Og per stykk? 400, sant? A, B, C, D. A, B, C, ja, D. Så er det greit. Og så selges da A, B og C, de selges i løpet av året. De er solgt ut, de ligger ikke igjen. Men de ligger fortsatt her på skinn, og ikke solgt ut av konsernet enda. Det som står her, ta utgangspunkt i løsning. Fjerdedelen av varene på lagret hos morselskapet er på lager morselskapet årets slutt. Det er derfor de skilte dem her i fire. Mitt spørsmål er... Hvor mye er de varene bokført med i regnskapet til... Hvor ligger disse varene? I hvilket regnskap ligger disse varene bokført? Varene er fortsatt fysisk på lager i konsernet. Og hvor ligger de hen? De ligger på lagret til mor. Og hva har mor bokført at de har kjøpt disse varene for? Hva står de bokført med hvis de har kjøpt verdsatt anskaffelseskost? 500. Mhm. Hva er anskaffelseskosten for konsernet? 400. Ser dere den korreksjonen som gjøres da på varelagret? At vi må ta summen av varer i mor pluss datter minus 100. For å korrigere balansen ned fra at det står bokført i mor 500 til at det skal stå bokført i mor 400. Eller bokført for konsernet mener jeg 400. Derfor må vi ta for varelagret, for å ta varelagret i mor pluss datter minus 100.
Og det gjør også, hvordan det her bokført? Skal vi se, prøv å tenke det her. Ja, vi tror vi bare tar det her, for vi kan vise det på en annen måte etterpå. Ja. Oi. Hvis vi nå ser den varen der, bare følg den vare nummer D som ikke er solgt ut. Hvordan ser dette ut som salgsinntekt? Og varekostnad og eventuelt endring varelager da. I selgende selskap, vi tar datter først. Hvordan er den varen der bokført i datter? Eller nei, la oss først si, hva har skjedd med varen der? Hva er det korrekte bokføringen av det varelagret for konsernet? Hva skjedde med konsernet? Nei, tenk på konsernen, for å se hva vi skal komme frem til. Hva er det eneste konsernet har gjort når det gjelder de varene i det? Har bare kjøpt dem for 400. Så egentlig det vi skal komme frem til her, det er et varelager på 100, på 400, altså konsern. Prøv å resonere, hvordan ser dette ut i konsernet? Konsernet er jo blitt akkurat like rik, for å si det sånn. De har kjøpt et varelager på 400. Det gjør også at de da egentlig har har på en måte hatt en varekostnad på 400 og en endring varelager på 400, slik at egentlig så er jo de er jo like rik, for å si det sånn, ved å kjøpe et varelager. Hvordan ser det her ut i datteren? Hva finner igjen hvis de går inn i regnskapet til datteren? Dermed blir jo fornøyd, sant? Pluss 100, for de har solgt varene til 500 og har en varekostnad, hvis vi bruker pluss og minus nå da, altså resultateffekt, og har en varekostnad på 400, og de har egentlig en gevinst på 100. Hvordan ser dette ut i mor da? Ja, mor har jo egentlig da en varekostnad på 500, men de har jo også et varelager på 500. De har også varelager på 500. I sum skal vi komme frem til det her. Så det vi må gjøre her, det er jo at vi må egentlig korrigere salgsinntekten ned med 500. Den skal bort, for vi har ikke hatt noen salgsinntekter egentlig i konsernet. Og så skal da varekostnaden reduseres med 400. Og varelagret skal opp med 400. Jeg skal se litt på dette. Jeg tror det er enklest å ta det rett på løsningen her. Ja, nå tuller jeg litt da, for det er jo egentlig 2000. Altså, egentlig så har jo dem, ja, nå tok jeg bare den ene varen her da, men egentlig så har jo hele, hvis vi tar alle fire varene, så har jo egentlig dem en omsetning på 2000, mens, og det må vi da korrigere for. Du kan si varekjøpet, varesalget til mor på 2000 er jo like varekjøpet til varesalget til datter er like varekjøpet i mor, så egentlig må både omsetningen som har funnet sted i datter og det varekjøpet i mor er 2000 for høyt. Men i tillegg så må vi da korrigere for varekjøpet også, som da må økes med 100, og så erstatningen blir da også at varelagret går opp med 100. Det blir litt ukomplett her i og med at vi bare ikke viser balansen, men motposten til M100 her i den økte varekostnaden her, det er at varelagret må ned med 100 i balansen, men som vi ikke ser. Men effekten er jo altså at vi reduserer med det interne salget på varene fra før, og så får vi den 38 i goodwill, og så må vi da redusere den gevinsten
som vi ikke har hatt i konsernet, men som bokført i regnskapet til mor. Vi kommer tilbake til flere hvor vi også har balanse, men det her litt dumt da, i og med at vi ikke har balansen. Men motposten til de 100 her, det at varelagret må nedskrives med 100 fra bokført i mor, i mor, til 500, til å være bokført kun til 400. Og så får du da en tilsvarende økning i varekostnaden med 100. Det var litt dumt at de tok 500 her, for vi må jo korrigere for hele varesalget, som gjør at egentlig det her er kun internt. Altså av det varesalget her i datter, så er 2000 kun mot mor, og dermed rent internt. Det gjør jo også at varekostnaden til mor, varekjøpet til mor, er på en måte 2000 for høyt. Dere ser, det er trinnvis, altså vi skal ta mange eksempler på det, men måten å gjøre det på, det er at det beregnes en merverdianalyse, det beregnes en resultatfordeling, og så har man da ulike måter å sette opp det her på. Ja, vi har gjort en del utregninger, ser jeg, knyttet til det, men dere har også løsning... I det utleverte løsningsforlaget så har jo Oddbjørn forklart de enkelte prosessene mye mer grundigere rent verbalt da, for å si det sånn. Ja, jeg ser også blant annet en som varelager og effekten på av varelager da, for å si det sånn. Ok, da tar vi pause der. Jeg tror kanskje at vi skal vente med oppgave 3 til etter lunsj, etter midtimen. Slik at vi får god tid på å gjennomgå dette med fusjon. Det ligger løsninger foran her til dem som ikke har fått seg.